Metakognisjon, selvbevisstlæring. Dette er en forelesning av meg, Andrew Thomas, på Høgskolen i Østfold, til de vidunderlige lærerne på Kulnen og Gjelsnes i forbindelse med DKOMP-prosjektet vårt i vår 2022. Og vi skal snakke om dette i forbindelse med en sway, så hvis ikke du har sett swayen, så finn fram den, for det er noen oppgaver som, eller noen special som går til før og etter å se denne videoen. Så for noen år siden hadde vi en debatt på høyskolen angående hvor mye undervisning studentene våre hadde gått av. Og det er kanskje et litt underlig spørsmål, og det overrasker kanskje ikke at det handlet om nedskjæringer. Men det er også sånn at svaret er ikke nødvendigvis jo mer jo bedre, og det er noen som argumenterte for jo mer jo bedre. Men det gjelder ikke å bare rope ut kloke ord og fakta på noen studenter døgnet rundt, fordi på et eller annet tidspunkt må de sove, på et eller annet tidspunkt må de spise og leke, de også. Først og fremst de, kanskje. Så spørsmålet er, hvor mye tid bør vies til hva de driver med, sin egen opplevelse av verden og sine egne samtaler? Og det vi vet ut fra pedagogisk forskning er at det vi sier til elevene betyr mye mindre enn det de sier til hverandre. Og veldig ofte så er dette ønsket om å si jo mer undervisning jo bedre, i hvert fall fra vårt hold, handler om vårt behov for å få ut et budskap heller enn elevenes eller studentenes behov for å lære seg noe. Og derfor derfor reduserte vi litt grann undervisning, men først og fremst så det vi burde gjort var å finne ut hva slags samtaler vi bør erstatte det med. Fordi elevene trenger å snakke sammen for å lære seg bedre, og det de trenger å snakke sammen er to ting. Den ene, de må snakke sammen om fag, men i tillegg så må de snakke sammen om læring, fordi det er mye som tyder på at det er det som gjør dem best egnet eller utrustet til å lære seg ting. Og denne oppdagelsen ut fra nevrovitenskap og diverse andre ting har nå gått inn i læreplanen. I den gamle læreplanen, Kunnskapsløftet, så hadde vi en generell del som gjenspeilte Gudmund Hernes sin livsfilosofi, ser det ut som. Den nye versjonen er mye mer begrunnet i pedagogisk kunnskap. Og derfor er det en liten del som heter å lære å lære. Og der er nøkkelsetningen denne her. Ved å reflektere over egen og andres læring kan elever litt etter litt utvikle bevissthet om egne læringsprosesser. Elever som lærer å formulere spørsmål, søke svar og uttrykke sin forståelse på ulike måter vil gradvis kunne ta en aktiv rolle i egen læring og utvikling. Gjennom arbeid med faglige utfordringer vil elevene få kunnskap om hvordan de lærer og utvikler seg i faget. Dypere innsikt utvikles når elevene ser sammenhenger mellom kunnskapsområder og når de behersker et mangfold av strategier for å tilegne seg og dele og forholde seg kritisk til kunnskap. Så noe av dette kjenner vi igjen fra opplæringen om, eller den oppdateringen om dybdelæring. Men mye av poenget handler også om at elevene skal lære seg strategier for læring. De skal bli kjent med sin egen hjerne og sitt eget jeg, og forstå hvordan de egentlig når og hvordan de lærer seg best. Og vi har vært inne på dette før, ikke sant, om denne her spørsmålet, hva er det som kjennetegner den gode eleven? Ikke den gode som vi tenker, den moralsk gode, men den gode, den dyktige, den eleven som er god til å lære seg ting. Og dette formulerer John Hattie, som er beryktet i lærerutdanningene, med tre spørsmål. Jeg skal ikke snakke om hans funn, men hvordan han formulerte de tre viktige spørsmål som alle elever trenger å stille seg. Hva driver jeg med? Har jeg forstått oppgaven riktig? Driver jeg med læring akkurat nå? Driver jeg med det som det er meningen at jeg skal drive med? Og er det slik at jeg forstår oppgaven? Ofte så er det slik at når vi ikke forstår det, den største hinder for å forstå det er ikke det at vi gir opp håp, det er at vi tror vi har forstått det.
Så elevene trenger å forstå både, å ha både mestringsopplevelser, slik at de egentlig forstår at de er i stand til å lære seg noe, men også manglende mestringsopplevelser, kanskje. Eller de trenger å vite at det er en utfordring foran dem. Og det er en utfordring som de kanskje ikke mestrer, og det må være helt greit. Så hvilke metoder anvender jeg? Dette handler både om f.eks. i et mattestykke, hvis vi gir en situasjon som krever regning, at elevene vet at dette her gjelder å gange og ikke å plusse, osv. osv. Men i tillegg så er det pedagogisk. Altså, trenger jeg å ringe til en venn? Trenger jeg å finne ut av dette sjøl? Trenger jeg å google dette? Så det vil si pedagogiske metoder. Metoder som gjør at jeg kan tilegne meg, eller mestre eller løse denne utfordringen. Og den siste, blir jeg dyktigere elev? Og igjen, ikke bedre, men dyktigere til å lære meg ting. For eksempel, har jeg blitt bedre til gruppearbeid? Fordi jeg kommer til å bruke enormt mye tid på gruppearbeid i min karriere som elev. Eller hvordan leser jeg denne teksten? Kunne jeg lest den bedre? Og den siste er noen ganger et problem, og jeg kjenner at ofte så i universitetssammenheng så blir denne her eksportert. Vi får et helt semester av eller slik jeg husker det da jeg var student, så får vi et helt semester av fag, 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 fag. Og så når vi kommer til eksamen, så plutselig har foreleseren et annet ansikt og på en måte blir litt mer kompis og sier liksom, og gir oss et råd. Og det er råd som han eller hun lærte seg da de var student. Men når vi er pedagoger, eller når vi lærer våre studenter pedagoger, så hadde jeg forventet litt mer av det samme. Ofte så handler det om studieferdigheter, og ofte så blir det skrekk og gru eksportert eller subkontraktert til noen eksterne foredragsholdere som er gode på et tankekart, eller til å skrive lister, eller som har noen gode hukommelsesteknikker, eller som er gode på repetering. Men vi er profesjonelle pedagoger. Og vi veit hvilken effekt samtale har. Vi veit at elevene har godt av å snakke sammen om ting sammen. Og vi tar noen pedagogiske valg, så det kan hende det er et poeng at de deler den pedagogiske bedømmelsen sammen med våre studenter og våre elever. Det handler ikke om å finne ut hva slags tidsbruk jeg bør ha før eksamen. Det handler om å stille store spørsmål, sånn som f.eks.: Hvordan ble Tiger Woods så god som han er? Trenger man å være dyktig på bare én ting for å løse skoleproblemer eller skolenes utfordringer? Eller er det et poeng å gå med bredde? Og mye tyder på at bredde er bra hvis du skal ha en spisskompetanse. Men poenget er: hvordan kan jeg løse mine karrieremål, men også mine mål til å være bedre til å drive med dette med skole? Sånn som min datter har begynt å si: jeg driver med skole, jeg skal gjøre skole. Og jeg syns, selv om jeg ikke liker det rent grammatisk, jeg syns det er et viktig spørsmål. Hvor gode er vi til å drive skole? Hvor gode at elevene stiller det spørsmålet til seg selv. Så dette her er noen av de tingene som ville vært på lista mi hvis jeg skulle dele pedagogikken min med mine elever. Men dere er profesjonelle pedagoger. Som sagt, læring er det dere kan. Dere er ikke bare faglærere. Dere er lærere. Dere kan pedagogikk og didaktikk. Dere veit om kunnskap. Og dermed er det et poeng å finne ut hvilke av de tingene som dere veit om kunnskap, dere ikke bør holde som profesjonell hemmelighet, men som dere burde dele med deres elever. Ok, og dette handlet om læring. Vel å merke, Anne Grete kommer til å ta opp dette med det sosiale. Det er ikke at læring er viktigere enn det sosiale. Det er bare at noen av dem, disse ting henger sammen. Og denne refleksjonen hjelper akkurat dette med læring. Det er helt riktig at relasjonene våre og trivselen vår er viktig hvis vi skal drive med læring. Men kan være et poeng at vi ikke dveler altfor mye på relasjonene når de er gode. Vi bør ha en god relasjon til våre elever, men vi bør ikke ta veldig mye plass i deres verden, fordi de skal egentlig ha fag og kunnskap i sentrum, og ting som er utenfor
dem sjøl. Slik at verken de eller vi blir narsissistiske eller selvopptatte. Fordi vårt håp er vel at de skal være like begeistra, like forført, like oppslukt av visdom og sannhet som det vi er.